Huset på Bjørkelangen skal bygges med Glavas nye, isolerte mursystem, Trollveggen. Boligen har en grunnflate på 188 kvadratmeter, og grunnmuren en totallengde på ca. 60 meter. Trollveggen gir god logistikk og arbeidsflyt på byggeplassen. Elementene har en vekt på rundt 15 kilo, og er dermed lette å bære. Du har ingen utvendig eller innvendig hjørner å forholde deg til. Elementene tilpasses på byggeplass, og er lette å skjære med riktig redskap. Hjørneforskallingen monteres bare på den ene siden av muren, og stålbindere mellom elementene gjør mursystemet robust. Du stabler muren i full høyde. Nå er det bare to høyder igjen før det er klart for støping. Dette huset har mange hjørner. De tilpasses ved å skjære til standardelementene. Du trenger støttesystem bare på innsiden av muren. Støttesystemet blir samtidig en stilling å jobbe fra etter hvert som veggen reiser seg i høyden. Med trollveggen bestemmer du selv tempo i fremdriften. Du har ingen blandemaskin eller annet som setter premissene for når du kan ta kaffepause. Når du er ferdig å stable veggen, er det tid for å tilkalle betongbilen. Hele muren støpes ferdig i én omgang. Trollveggen er like robust som navnet tilsier. Det er nettopp de robuste egenskapene som gjør mursystemet unikt. Etter å ha prøvd Glava stablemur en 3-4 ganger nå, så er det spesielt soliditeten din som jeg har blitt veldig glad i. Den er veldig solid med jernbinder i sentrum, og på den måten så behøver man ikke være redd for utslag når man støper. I tillegg så er det store elementer, så det er raske å bygge med. Glava trollveggen for norske forhold.